Hei, velkommen til EU-delegasjonen. Mitt navn er Johannes Gulbrandsen, og i dag så skal jeg snakke med Inge Johanne Rieg, som er finansråd ved Norges delegasjon til EU. Hun skal fortelle oss om EUs nye klassifiseringssystem for bærekraftig finans, hvorfor dette er så viktig og hvorfor det er så aktuelt akkurat nå. Hei, Inge Johanne. EUs taksonomi, eller klassifiseringsforordningen som vi kaller den i Norge nå, er del av et stort stykke arbeid som omtales som EUs bærekraftige finans. Og det som er at det er i bunn og grunn, hvis man ser litt bak alt som nå diskuteres i media, så er det et stort politisk prosjekt for EU. Fordi da von der Leyen-kommisjonen trådte til, så var jo det med grønn omstilling noe av det første de tok tak i. Og der går en rød tråd mellom FNs bærekraftsmål, tilslutning til Parisavtalen, og det som nå gjøres på bærekraftig finans. Og den oppkoblingen i EU skjer egentlig gjennom EUs grønne giv, eller EU Green Deal, og den tilhørende investeringsplanen som de har til det. Og grunnen til det er fordi at hvis de skal klare denne omstillingen av økonomien i grønnere retning, så har de et ganske vesentlig finansieringsunderskudd. Og det er ikke nok midler på de offentlige budsjettene rundt i de ulike medlemslandene til å finansiere omstillingen. Du må ha med deg også privatkapital og bedriftene som henter kapitalen. Og det de da har gjort er at de har i samspill med det de kaller bærekraftig finans, så gjør de arbeid innenfor EUs langtidsbudsjett. De gjør arbeid innenfor rammen av den europeiske investeringsbanken, sammen med det nye programmet som heter InvestEU. Og så har man den private delen av det som er bærekraftig finansbiten. Og der er det at taksonomien kommer inn. Og de har holdt på med det ganske lenge, faktisk før von der Leyen. Det startet under Juncker med en første handlingsplan i 2018. Og den var i veldig stor grad insentivbasert. Når du sier siden Juncker, hva snakker vi om i år da? Hvor lenge har de jobbet? Ja, da er vi tilbake igjen til mars 2018 kom den første handlingsplanen. Og så ble den fulgt av forslag til regelverk i mai 2018. Det er nå vedtatt da. Men det som var, hva skal vi si, kjernen i den første handlingsplanen var at den var ment å skulle gi insentiver til å begynne å tenke i en grønnere retning i finansmarkedet. Så det er en ganske sånn atypisk finansmarkedsregulering, for det er jo i bunn og grunn foreløpig et finansmarkedsregelverk, selv om virkningene er langt utover finansmarkedet, så er jo det fondsforvaltere, profesjonelle investorer og rådgivere man henvender seg til direkte i reglene som så har fulgt. Men så har jo dette modnet underveis, så nå oppfattes det nok mer, hva skal vi si, bindende til noen grad. Og vi forventer jo også at vi får en handlingsplan til nå i vår, som kanskje i større grad vil se hen til dette med risiko knyttet til klimaendringer, og hvordan det påvirker næringsliv, hvordan det påvirker finansmarkedene. Og det vil også virke langt utover finansmarkedene i seg selv, fordi når finansmarkedet skal gjøre et skifte i måten de investerer penger, og også ikke minst er pålagt å rapportere om hvordan de tar inn bærekraftselementer i investeringsrådgivning og selve investeringen de gjør, så vil jo det automatisk medføre at de må ha opp den informasjonen fra de underliggende virksomhetene de investerer i. Så det betyr at alle, uansett hvilken næringssektor du kommer fra, så vil du måtte i fremtiden regne med å måtte rapportere mer om det man kaller ESG-forhold, som står for Environmental, Social and Governance, som litt kort forklart dekker rapportering om bærekraft, om det vi kaller sosiale forhold, arbeidstagerrettigheter, menneskerettigheter, altså at du skal kunne rapportere det på hele verdikjeden din, det vil si altså ned til nederste ledd av underleverandør. Og så er det governance-biten som går mer på selskapsstyring. Så det er ikke bare finansmarkedsregelverk som kommer nå, det kommer en pakke med regler som foreløpig ikke er fremmet formelt, men som har vært ute på høring, som dels går på det vi kaller ikke-finansiell selskapsrapportering, som er altså samfunnsansvarsrapportering til selskapene, og som dels går på selskapsretten. Og så skjer det selvfølgelig også veldig mye innenfor den tradisjonelle finansmarkedsreguleringen, både på det som retter seg mot verdipapirmarkedet og det som retter seg mot bankene. Så det er et ganske stort arbeid som gjøres.
taksonomien eller klassifiseringsforordningen skiller seg ut fordi den så veldig førende ved at den gir kriterier som en gitt økonomisk aktivitet, altså for eksempel produksjon av aluminium eller byggingen av et nytt bygg, må tilfredsstille for å få lov til å kalle seg taksonomi grønne. Hvis du tillater at jeg bryter litt ned for noen som kanskje hører om dette første gangen, så du snakker om EU, det grønne giv og om finansmarkedet her. Blir det riktig å si at dette på en måte er en måte å integrere denne sektoren inn i den større grønne satsingen som foregår i Europa nå? Ja, det tror jeg en fin måte å oppsummere det på. Altså, grunntanken er jo det å binde sammen finansmarkedet, altså, eller de som tilbyr lån eller kapital, og de som etterspør det, altså bedriftene. Og da har de gått løs først på finansmarkedet, altså de som tilbyr finansieringen. Men den underliggende tanken er jo at ved at de skal begynne å bli mer oppmerksomme på at de skal investere inn i økonomiske aktiviteter som bidrar til bærekraftsmålene, så vil du få et skifte i realøkonomien. Så det er en dynamikk her. Så selv om ikke de formelt har rettet seg mot næringslivet i sin bredde, men finansmarkedet, så er jo den underliggende tanken, og det som gjør at dette henger sammen med den grønne given, at det skal, kapitalflyten skal være med på å bidra til et skifte i en grønnere retning. Hmm. Jeg vet ikke om det oppklarer. Men når du snakker om, du bruker jo konsekvent ordet klassifiseringssystem, og da tenker jeg at det virker som at man skal sette forskjellige næringer eller bedrifter i forskjellige klasser eller kategorier. Er det riktig i så fall? Hva er da disse kategoriene? Ja, det er riktig det. Også, og grunnen til at foreløpig kalles klassifiseringsforordningen på norsk er fordi at det er i grunn det de stiller opp. De stiller opp helt, altså ned på detaljnivå, krav til utslipp. Som du må etterleve for å kunne kalle deg grønn. Og det har du gjort på den måten. Det er delt i flere ledd. Først så har du en rammeforordning, altså selve taksonomiforordningen eller klassifiseringsforordningen. Og den stiller opp noen bærekraftsmål. Jeg vet ikke om du har lyst til å gjengi dem for meg, før vi fortsetter. Jo, kan du selvfølgelig gjøre det. Fordi ifølge det vi har fått vite hittil, så for å kunne klassifiseres som grønn, så må du jo, gjerne rett mer, bidra til et av EUs klimamål, ikke skade de andre. Og da er jo de selvfølgelig begrensning av klimaendringer, klimatilpassning, som vel kanskje går på litt det samme, bærekraftig bruk og beskyttelse av vann og marine ressurser, omstilling til sirkulær økonomi, avfallsforebygging og gjenvinning, forebygging og kontroll av forurensning og beskyttelse av sunne økosystemer. Ja, det er de seks bærekraftsmålene de har stilt opp. Og når du hører deg lese det opp i sin fulle helhet, så hører man jo at det treffer jo egentlig nesten alt av næringslivet. Og så er det disse to vilkårene som ligger i forordningen, som er på en måte rammevilkårene. Det er det at du må bidra positivt til minst ett av disse målene. Og så må du ikke bidra vesentlig negativt til de øvrige fem. Og så er jo da det store spørsmålet med hva betyr det i praksis. Og det er jo der EU er nå, at de, eller kommisjonen, Europakommisjonen, har kommet med forslag til en såkalt delegert rettsakt, altså en slags forskrift, kan man kalle det, hvis man skal sammenligne med norsk rett, som gir de konkrete detaljene som vi snakket om i sted. Og den var ute på høring før jul, og det de har gjort i den er at de har hatt forutgående for at de la den frem en ekspertgruppe som har gått løs på de næringssektorene man tenker har høyest karbonavtrykk. Så kom de med en rapport i mars i 2020, som så kommisjonen har bearbeidet og omdannet til denne nye utkastet til delegert rettsakt, som var på høring før jul. Der ble jo det veldig mye oppmerksomhet, for da plutselig var jo det mange bedrifter som så at den aktiviteten de, eller deler av de aktivitetene de har som del av sin næringsvirksomhet, var omfattet. Mens noen så at de var ikke, hva skal vi si, det vi kaller forhåndsklassifisert, og da lurte de på hva betyr det.
For veldig mye her handler jo om hvordan markedet reagerer, for dette er jo ikke bindende regler at du kun har lov til å investere i grønt. Dette er regler som skal si noe om hva du må, hva en økonomisk aktivitet må tilfredsstille av krav på utslippssiden. Foreløpig er det bare det de har tatt for seg, for å kunne kalles grønn videre inn i finansmarkedet. Men det betyr jo ikke at hverken verdipapirsiden eller bankene senere som vil bli omfattet, som delvis har regelverk de kan bruke allerede til å ta hensyn til det, ikke har lov til å investere i noe som ikke er preklassifisert. Og det er jo litt viktig å ha med seg, for hvis man kun tok for seg de aktivitetene som er med per nå, så er jo det bare en veldig liten del av det totale markedet. Og det vil jo lede til virkninger man ikke ønsker seg. Altså det kommisjonen og EU ønsker seg er jo et bredt skifte. Og så var nok den opprinnelige tanken tenkt at dette skulle være et hjelpemiddel. Og så er det blitt oppfattet til dels ganske bindende, og som gjør at det nå er veldig mye bekymring hos en del bedrifter for enten kravene de har fått, eller for at de ikke har fått noe. Og selvfølgelig finansnæringen som har både klassifiseringsforordningen å tenke på, og også en bindende forordning om hvordan de skal offentliggjøre informasjon. De må jo da tenke på hva har vi lov til å kalle en bærekraftig investering hvis det ikke er forhåndsdefinert i denne foreslåtte forordningen. Og der er jo det sånn at der er foreløpig en del uløste spørsmål, fordi begge de forordningene ble til gjennom en veldig intens forhandling høsten 2019 mellom Europaparlamentet og Rådet, altså medlemslandenes organ. Og det er ikke alt som er helt finkalibrert når man skal fortolke hva er bærekraftsbegrepet innenfor denne rammen. Men det er da man må tenke litt bredere på hva er egentlig målet her. Og målet her er jo å bidra til et skifte i økonomien, ikke å stenge ute store deler av næringslivet, som ville vært effekten hvis man kun skulle sette de preklassifiserte aktivitetene. Og grunnen til det, unnskyld, er jo bare at sånn, de hadde ikke kapasitet til å se på alt med en gang. Og da begynte de med det som bidrar mest til å redusere utslippsnivåene i EU. Jeg tenkte å spørre deg om du toucher litt inn på det her med at dette ikke er bindende, men på en måte mer sånn oppmuntrende. Og alle vil jo selvfølgelig være grønne, men hva er konsekvensene for de som havner i en kategori versus en annen? Ja, altså nå skal jeg være litt forsiktig med hvordan jeg formulerer meg det. For det er klart, skal du kalle noe, altså skal en fondsforvalter kalle et fond for EU-grønt eller taksonomi-grønt, eller hva begrepet må være man ender opp med til slutt, så er det klart, da må de følge disse reglene. Sånn sett så er de bindende. Men det jeg mente i sted er at det ikke er forbudt å investere utenfor denne sfæren. Og det er ikke helt avklart i hvilken grad man da kan bruke bærekraftsbegrepet. Så det er klart at sånn sett så har det en stor forskjell for bedrifter eller næringssektorer som er med i første bølge av klassifiseringskriterier, og de som ikke er det. For de som er med i den første bølgen, de vet at hvis de oppfyller krav X, Y og Z, så er de automatisk innenfor den verden som for eksempel denne fondsforvalteren eller denne rådgiveren kan kalle EU-bærekraftig, eller EU-grønn, eller taksonomigrønn senere hen. Mens hvis du ikke er med, så er jo nå, fordi dette er helt nytt, det har ikke vært anvendt enda, sant? Det har jo ikke trådt i kraft fullt ut enda, det trer først i kraft fra neste år, de første delene, så er det ingen som helt vet hva gjør vi med denne restkategorien av, som er stor, av økonomiske aktiviteter. Og det er jo grunnen til at EU har en ny ekspertgruppe som kom til i høst og som begynte å jobbe i oktober. Og de skal se både på ytterligere sektorer å inkludere. De skal se på hva kan vi si noe om hva som er brunt, for å på en måte snevre inn dette rommet av aktiviteter som ikke er preklassifisert, men som jo åpenbart kan bidra positivt på bærekraftsmålene. Og så skal de også nå hjelpe kommisjonen helt konkret, har de fått et oppdrag nå nylig, med å si noe om hvordan skal man forklare til markedet virkningen av taksonomiforordningen, eller klassifiseringsforordningen. Og det skal de gjøre i midten av mars. Og det skal
bistå kommisjonen med hvordan de skal finkalibrere denne delegerte rettsakten. For der er veldig, altså det er helt åpenbart, det er mange uløste spørsmål. Særlig fordi på verdipapirsiden som allerede er direkte omfattet, men også for banker som vet at dette kommer deres vei, og ikke minst for bedrifter i ulike næringssektorer som lurer på hvordan de nå skal forholde seg til enten til banken sin eller til andre tilretteleggere eller investorer. Og det er klart at kanskje noe av det viktigste man gjør er jo å ha en dialog om hva vil den enkelte investor kreve, for eksempel. Hva må du rapportere på fra bedriften din om hvor grønn du er, selv om du ikke er forhåndsklassifisert. Det er klart, er du forhåndsklassifisert, så vil jo disse nye reglene medføre at du fyller du ikke på en måte denne første standarden som er kommet. Og det er jo viktig å understreke at det er bare den første standard de har laget. Dette kommer til å bli mer finmasket. Men så er det klart at da vil jo du sannsynligvis måtte si noe om avvikene dine hvis du ikke lever opp til, hva skal vi si, den første gullstandarden. Mm. To spørsmål egentlig. Først, hvilke næringer er det som blir mest påvirket av dette, fra det vi vet hittil? Ja, altså, det er klart at energisektoren er jo en åpenbar kandidat fordi de har så stor innvirkning på utslippsnivåene. Men så er jo det en rekke andre, altså bygg var vi vel inne på, en deler av industrien. Altså, der er med en del på skogsdrift, på landbruk delvis. Altså, der er mange sektorer her som er med i første bølge, men det er klart at finmasket er det ikke forløpig. De har tatt for seg noen kategorier virksomhet, og så kommer det mer etter hvert. Jeg lurer også på, når dette ennå er en utarbeidelse, men åpenbart har en, fra det du forteller meg nå, har en relevanse for Norge. Hvordan kan norske myndigheter være med på å bidra til utarbeidelsen av det som ennå er i vente? Altså det gjør vi. Vi gjør det på flere måter. Og det vi har prøvd å være veldig klar på fra altså kollegene mine i Finansdepartementet, er at her er det både myndigheter, men også bedriftene selv bør jobbe inn mot EU når det gjelder disse konkrete kriteriene. For det er klart at det er en veldig uvanlig sits at du har et finansmarkedsregelverk, men hvor detaljene omhandler økonomiske aktiviteter spredt utover det ganske land. Og da må du ha ekspertisen fra de områdene med for å få gode innspill. Fra myndighetens side så er jo vi gjennom EØS-avtalen så har vi veldig god tilgang til utarbeidelse av nytt regelverk i EU, så der sitter vi inne sammen med medlemslandene. Og så er det klart så har også næringsorganisasjonene gjort en veldig stor jobb og vært veldig aktive for å både direkte med norske interesser og sammen med sine europeiske kolleger. Det er klart at på alle de innspillene vi har gitt til nå, så er ikke vi alene om å gi de. Altså de samme spørsmålene dukker opp i alle medlemslandene. Så Norge er ikke alene her. Men det er klart noen områder for oss vil være viktig, eller mer viktig enn andre, på samme måte som det har jo med hvilken næringsstruktur du har og hvordan landet er satt sammen å gjøre. Men på alle sektorene vi har vært særlig opptatt av å gi innspill på, så ser vi at det har også andre land gjort. Men hva vil være konsekvensene for de som regnes som brune på lang sikt? Betyr det en slags marginalisering? Altså, igjen så vil jo det i veldig stor grad være opp til hvordan markedet reagerer. For til syvende og sist så er jo dette et spørsmål om hva det er appetitt på å investere i, og til hvilken pris. Så er det klart at nå er jo mange opptatt av å være med på å understøtte bærekraftsmålene, og derfor vil dreie seg mot prosjekter som der er rapportering på at eller tilfredsstiller klassifiseringsforordningen, eller på en eller annen måte viser at de kan dokumentere at de bidrar til bærekraftsmålene, så ser jo vi allerede at det er en prisforskjell på hva skal vi si, tradisjonell fossilt og det som er nytt. Men på sikt så er jo det er vanskelig å spå i hva utslagene konkret vil bli over tid. Men målet til EU er jo at det skal være mer lønnsomt å drive grønt og investere grønt enn å være, hva skal vi si, tradisjonell brunt, veldig høy på karbonavtrykket.
Hva liksom de store ukjente angående denne taksonomien nå? Hva det som de store spørsmålstegnene I tiden fremover? Vi har snakket med at det ikke totalt utarbeidet enda. Hva det man går og venter på eller og ønsker svar på nå? Ja, altså jeg tror det, altså de som involvert I dette arbeidet, så jo det de virkelig venter på nå jo om utkastet til denne delegerte rettsakten som skal gi de konkrete kriteriene for de enkelte næringssektorene som med I første bølgen når den kommer. Og det jo klart at I etter høringen som var I desember så kom jo det veldig mye kritikk mot deler av hvordan kommisjonen hadde gått løs på en del næringssektorer. Og det jo naturlig fordi at det vil jo man ha ulikt syn på. Og så spørsmålet om nok medlemsland synes at kommisjonen har gjort det på en måte som grei, eller om de vil motsette det, for det vil, har jo de en formell rett til å kunne gjøre. Så det forventer vi jo. Altså, teamplanen jo litt forsinket nå, egentlig skulle dette vært på plass allerede. Men de holder jo på at dette skal tre I kraft etter planen, det vil si at offentliggjøringsforordningen kommer nå I mars. Selv om ikke alle detaljene på plass, det vil si at finansmarkedet må begynne å rapportere og klassifiseringsforordningen neste år, og da vil de måtte ha på plass den delegerte rettsakten mest sannsynlig I løpet av første halvår. Det vi forventer nå, men dette et bevegelig mål, og det har vist seg å justere seg litt underveis. Så den store milepælen nå jo, altså regulatorisk fra EU, jo denne delegerte rettsakten. Så dette noe som snakkes om akkurat nå, som fortsatt I utviklingen nå? Ja. Det veldig brennhet akkurat nå.